Jaså? Her, hei, hei. Her er det en som har glemt grillforbudet allerede, sier jeg. Da må lovens lange arm tre til. Ja, men du, nå er vi hjemme i hagen min, så jeg tenker det er jo greit. Gjør du ikke det? Nei, men skogbrandfaren er overalt, så det er grillforbud. Jeg skjønner det, men vi er ikke i skogen nå. Vi er jo hjemme hos meg i hagen min, så ja. Dette her, jeg vet jo hva jeg gjør. Det er irrelevant, fordi grillforbudet gjelder også faste bålplasser, og grillpanner og gassgriller og propanapparater og alt mulig. Ok, men hva om jeg henter noen bøtter med vann, og så kan vi bare ligge det her? Jo, men i tilfelle så har vi det, og da er det jo trygt. Det er grillforbud, og da er det ikke lov å grille. Ja vel, greit, da er det det. Greit, da avslutter vi festen, og da bare sier jeg fra til de som har kommet her og brukt tre timer på å kjøre, at det er ikke noe mat, de kan dra hjem. Nei, jeg bare ber deg om å slutte å grille. Ja, men jeg ber deg ikke om å slutte selskapet eller noe sånt. Du må gjerne feste videre, bare slutt å grille. Ja, greit. Okay. Ja, men da er vi ferdig med å grille, da skal ikke vi grille mer. Da avslutter vi. Ok? Greit. Ok. Takk. Jo, vær så god. Ha det fint. Ha det bra. Ha det. Slutt å grille, sa jeg. Hva er problemet ditt? Jeg sa at du skulle slutte å grille. Ok, hva skjer hvis ikke jeg slutter å grille? Hva skjer da? Konfiskerer jeg da. Slutt å grille. Slutt å grille, sier jeg. Slipp. Slutt. Au! Au! Slipp! Au! Kan dere rive ned? Så begynte det. Gikk det bra? Bra. Er det bedre nå? Sånn? Er det bedre nå? Kom ned ut. Kom ned ut! Ja, men slutt å... Hva? Du skal slutte å grille, sier jeg. Du skal slutte. Kom igjen. Slutt. Vær og vær sinne. Jeg er ikke sint. Jeg er glad. Men så, hva vil du mere? Gratulere. Hva faen? Kutt ut! Herregud, hva holder du på med? Det er ikke noe med deg å gjøre. Det er deg. Jeg tenkte jeg skulle lære deg litt av lekse. Man skal respektere grillforbud. Når folk sier at det er grillforbud, så er det grillforbud. Sånn gjør man med det. Man skal ta brannsikkerhet på alvor. Ok? God fest! Jeg klikker for deg! Det skal jeg bare erstatte. Ja, det skal du. Men jeg håper du har lært deg en lekse. Om brannsikkerhet.